Minecraft, men jeg kan ikke forlate denne sirkelen. Mitt eneste hjelpemiddel hver gang det blir en ny dag i Minecraft, utvider veggene seg med en blokk. Første utfordring, skaffe tre. Og med min flaks så dette treet akkurat ikke innenfor sirkelen. Da gjelder det å få tak i saplings slik at vi kan gro trær selv. Det tok jo nesten hele dagen, men der fikk vi vårt første tre. Mens vi venter på at flere trær gror, kan vi få tak i stein, som for øvrig ikke noe særlig problem. Det neste på lista må være å få tak i mat på en eller annen måte. Og som dere kan se så det ikke et eneste dyr inne i denne sirkelen min, og heller ingen gress. Men siden vi ikke har frø, så må vi få tak i skjeletter. Skjeletter gir oss bein, som igjen gir oss bone meal. Og med bone meal kan vi lage gress. Og en annen utfordring vi kommer til å støte på etter hvert som nettene går, er at fantomene vil dukke opp. Så det vi trenger nå er en seng. Hvis du vil finne ut av hvordan jeg får tak i ull, løser matproblemet, kommer meg til Nether og finner ut av om jeg i det hele tatt kan runde Minecraft, sjekk ut serien min på YouTube hvor det allerede ligger 4